For hyttefolk, fastboende og andre som ferdes i høyfjellet langs Bergensbanen og Nordlandsbanen har Beilak i flere år vært et kjent og kjært syn. Med flinke og erfarne folk bak spakene har de kraftige maskinene gått til skytteltrafikk for å holde høyfjellstrekningene farbare på vinterstid. En mildt sagt krevende jobb for både mannskap og maskiner når Kong Vinter virkelig byr opp til dans. Nå er tiden kommet for å erstatte de trofaste sliterne med nytt og mer moderne utstyr. Like før jul i fjor signerte Bane NOR kontrakt med Aibi på levering av to nye maskiner i den tyngste vektklassen. Ved første øyekast kan det være vanskelig å se forskjell på gamle og nye maskiner, men under panseret skjuler det seg mye nytt. Den første av de to nye maskinene vil bli levert i 2024, den andre følger året etter, og vil dermed være klar til å fortsette den viktige jobben med å sørge for farbare spor, selv når vinterstormene herjer som verst i høyfjellet.